Nå skal vi igjen se på eksempelet med Trude Nis da. Men denne gangen skal vi ha med bibetingelser og se hva slags endringer det blir sammenlignet med forrige video da vi hadde uten bibetingelser. Så la oss bare repetere problemstillingen. Trude Nis da er et varemerke innen design av klær. Et av plaggene som lages er kåpa, og en bestemt type kåpa lages det to versjoner. En spesialversjon type A og en klassisk versjon type B. Det viser seg at fabrikken som Trude Nystad bruker må produsere dobbelt så mange kåper av type A som type B. Det vil si at vi har Y er lik 2X. Det er det vi kan få ut fra den informasjonen som står her nå. Og da kan vi konvertere det over på følgende form. Altså ved å bare flytte 2x på andre siden, og da kaller vi det for g av x, som i bibetingelsen, en standardnotasjon som vi har brukt, og da blir det y minus 2x, som er lik 0. Dette er altså bibetingelsen vår, g av x, y. Anta i denne oppgaven at det stasjonære punktet til fortjenesten f av x under bibetingelsen, som er altså denne, representerer et maksimum. Verdiene til randpunktene til fortjenesten under bibetingelsen dette er mindre enn verdien av fortjenesten f i det stasjonære punktet som vi fant her nå. Skal finne der. Og da ser vi at det står et par fotnoter her og fotnoter der. Og fotnote 8 med denne antakelsen. Så slipper vi å sjekke det stasjonære punktet at det faktisk er et minimum. Et maksimum og ikke et minimum. Det sparer oss for en del arbeid, så igjen, fotnoter er viktig, og det kommer mest sannsynlig også på eksamen. Så står det en fotnote der, som sier at med fotnote nummer 9, så slipper vi også å sjekke randpunktene. Dette er bare tekniske ting som gjør at vi ikke skal gjøre så mer analyse enn det som er nødvendig i denne oppgaven her nå, for ikke gjøre alt for langt. Oppgave David. Hvilken fordeling av A- og B-kåpa maksimerer fortjenesten F nå med bibetingelsen? Bruk innsettingsmetoden. Hvilken fordeling av mellom A- og B-kåpa maksimerer fortjenesten med bibetingelsen? Bruk Lagrange-metode. Og det som er hovedpoenget her, at her kan du faktisk gjøre det ved å løse den betingelsen her, optimeringsproblemet her med bibetingelse ved en vanlig innsettingsmetode, der teorien ikke er så sofistikert. Og mens her skal vi da eksplisitt bruke Lagrange-metoden. Det som er poenget her, at der kan du se at vi kan også løse det her på andre metoder enn den litt mer kompliserte Lagrange-metoden. Og vise at det faktisk blir det samme svar. Altså at vi skal bruke to metoder på å gjøre samme oppgaver for å vise at de er like. Men poenget er da at når problemstillingen blir litt mer komplisert enn den litt forenklet versjonen som vi har i denne korte oppgaven her, da vil denne Lagrange-metoden være mer robust for en sånn mer kompleks verden, og denne blir ikke så enkelt å gjennomføre i praksis. Det er grunnen til at vi prøver nå på begge metodene for å se både likheter og ulikheter, men der som sagt, Lagrange-metoden er den som er mest robust når verden blir litt mer kompleks. Oppgave F. Hva slags pris bør Trude Nystad sette på kåpene for å maksimere fortjenesten? Det er igjen samme spørsmål som vi hadde på en forrige video, men denne gangen da, som vi skal se på her, med bibetingelser. Og da kan vi sammenligne og se. Og oppgave Gunnar, hva er fortjenesten da? Altså hva er den maksimale fortjenesten? Og igjen så kan vi sammenligne med den forrige videoen. Da går vi over på løsningen. Når vi tar innsettingsmetoden, så ser vi at fortjenesten til Trude Nystad, og da bruker vi dette her som var oppgitt i oppgaven, oppgitt. Så ser vi da at vi har her, at vi har en f av x, en funksjon av y. Det har y der, og y der, og y der. Men fra bibetingelsen så har vi da at y er lik 2x minus 0. Det vil si, vi har at y er lik 2x, når vi bare flytter den over på andre siden.
Og det vi nå kan gjøre, det å ta den y-en her, som 2x, og sette den inn der. Sette den inn der, og der nå. Og det grunnen til at vi kaller dette her for innsettingsmetoden. Altså innsetting. Så det bare vanlig algebra, og som sagt, her bruker vi ikke Lagrange-metoden. Vi skal løse dette problemet her nå ved hjelp av innsettingsmetoden, sånn som vi sier her, og sette inn en ligning inn i den andre. Så, innsettingsmetoden. Når vi gjør det, så får vi da altså at y-en her, y er lik 2x, da setter vi 2x inn der for y, og der for y. Og når vi gjør det, så får vi at det der blir 6x i andre. Det der blir da 20x i andre, for det 2 ganger 2 er 4, og 4 ganger 5 er 20. Og den blir som før, og den der blir da 2976x, og så til slutt da minus 50.000. Og da kan vi samle sammen like ledd. La oss se hvem som er lik. Jo, vi har der, så har vi x i andre, og faktisk de tre første er 6 i andre, x i andre, og da ser vi at det er samme som 29, minus 29x i andre. Så ser vi her nå at vi har også, kan slå sammen så karene der, og når vi gjør det, så får vi, for der har vi x, og der har vi x. Og så vi må slå sammen dem som er i samme familie, og i dette tilfellet så betyr det at det er samme som er samme, av samme grad. Og da er det 4167, og så til slutt da, så har vi den 50.000 her, som er bare konstanten. Med andre ord, her har vi nå en funksjon som er bare funksjon av x, og ikke lenger slik som vi startet med at fortjenesten er da en funksjon av både x og y. Vi har nå eliminert y, fordi at vi ser at vi har satt inn for 2x der, der og der. Så derfor så er ikke dette her en funksjon med to variabler lenger. Den her kan vi kalle da to variabler, men vi har nå en funksjon med bare én variabel, og den variabelen er x. Dermed har vi altså en funksjon f av x med én variabel i stedet for to. Bibetingelsen er innebygd, kan du si, i f av x, og det er fordi vi satt den 2x-en her nå, inn der og inn der. Så derfor kan vi si at den er innebygd, og derfor så trenger vi bare å derivere på vanlig måte. Uten bruk av Lagrange-metoden. Så legg merke til en ting. Vi har her foreløpig ikke sagt et ord om Lagrange. Vi har bare brukt vanlig teori som vi har lært om tidligere i kurset før vi lærte om Lagrange. Så, vanlig måte, det vil si vi finner optimum, er den deriverte av fortjenesten, at den er lik null i optimum. Så dette er betingelsen, det er det vi altså kaller første derivasjonstesten. Da finner vi mulige kandidater, men vi vet også per antagelse at den kandidaten faktisk representerer også et minimum, så vi slipper å tenke på andre derivasjonstesten, og kan bare konsentrere oss om første derivasjonstesten her. Så setter vi da inn for den funksjonen her, inn her, og så x-deriverer vi. Og når vi da x-deriverer minus 29x i andre, så får vi minus 58x. Når vi så x-deriverer 4167x, så får vi bare 4167. Og den x-deriverte av et konstant er da lik 0. Og da løser vi med hensyn på x alene, og da får vi minus 58 er lik minus 4167 minus 58x, sånn som dette. Og deretter så tar vi bare og deler på minus 58 der, og deler på minus 58 der. Ja, da kan vi se at vi kan stryke den minusen mot minusen der, og minusen mot minusen der. Og x-en er da bare 4167 delt på 58. Og det er, løser altså med hensyn på x, 4167 delt på 58, sånn som vi sa, inn med kalkulator, og får det ca. lik 72. Den tilhørende y-en er da, for vi husker ved at y var lik 2x, for det var en av betingelsene, at det var av tekniske grunner på fabrikken, så var det sånn at den ene kåpa måtte produseres i dobbelt antall opplag enn den andre.
Så y er lik 2x. Men når vi nå kjenner x-en, og da er x-en da, i vårt tilfelle, er 72, så bare vi tar 72-en inn dit nå, og når vi gjør det, så får vi da 2 ganger 72, som er 144. Og den andre deriverte av f av x er, ja, den andre deriverte, la oss bare ta en test her nå, bare for å sjekke at det faktisk stemmer at dette er et maksimum. Og da setter vi inn for den deriverte her nå, deriverer to ganger. Først så deriverer vi en gang, da blir det deriverte av minus 29x minus 58x, og den deriverte av denne blir den der. Så skal vi derivere en gang til, og da får vi minus 58. Altså negativ. Og da, ifølge andre derivasjonstesten, nå gjorde vi det likevel da, andre derivasjonstesten, bare for å være sikker på at den kandidaten her, som første derivasjonstesten gir oss, faktisk er et maksimum. Og det er faktisk et maksimum i henhold til andre derivasjonstesten, derivert her to ganger, fordi at den der er negativ. Altså, dette punktet her representerer et maksimum og ikke et minimum. Og de gir altså maksimum av fortjenesten f av x, eller f av x, y blir det her nå. Alt i alt. Trude Distra må produsere 72 kåper av type A og 144 kåper av type B dersom hun skal maksimere fortjenesten sin f av x når vi har bibetingelser. Når vi har uten bibetingelser, sånn som vi hadde på den forrige videoen, da fikk vi at x-en var 146. Så hvis vi sammenligner det her nå, så ser vi at det er to helt forskjellige tall. Det betyr vi får et optimum som er helt forskjellig om vi har med eller uten bibetingelser. Og det skal vi grafisk illustrere etterpå. Vi ser også at uten bibetingelser, sånn som her nå, så ser vi her er uten, da får vi den der, og da ser vi at der var det 144, men nå er det 105. Så igjen ser du det ganske store forskjeller, hva som blir optimum, dersom man tror Nista har noen tekniske begrensninger som fabrikken har, med at den ene må produsere sitt dobbelt opplag sammenlignet med det andre. Så går vi over til Lagrange-metoden. Et optimaliseringsproblem under en betingelse kan også løses via Lagranges multiplikasjonsmetode. Så nå skal vi igjen løse samme problem, men med en annen metode. Ikke innsettingsmetoden, men den litt mer sofistikerte Lagrange-metoden, som er mer robust når verden blir litt mer komplisert. Men den må selvfølgelig også fungere for dette litt forenklet virkelighetsbeskrivelsen som vi nå her ser på. Lagrange-funksjonen blir dermed i vårt tilfelle. Lagrange-funksjonen her er fortjenestefunksjonen minus lambda, altså Lagrange-multiplikatoren, gange bibetingelsen g av x, y. Så finner vi de stasjonære punkter til f av x. Fortjenesten, det er altså de mulige kandidatene. Og da er det Lagrange som skal deriveres i x-retning. Ikke f-en selv, men altså Lagrange. Når du bruker Lagrange-funksjonen, så er det ikke moderfunksjonen f, men altså Lagrange-funksjonen, sånn som dette. Og der vi har da at Lagrange-funksjonen er, da deriverer vi fortjenesten minus lambda ganger fortjenesten av g. Og da kan vi da sette inn, for vi har da at fortjenestefunksjonen her er den der, setter vi den inn der. Og så setter vi inn den bibetingelsen der nå, inn der nå, og x-deriverer i begge tilfellene. Begge x-deriverer i fn, og x-deriverer i Gunnar. Så setter vi det her inn og får, her nå, setter den inn der da, det blir litt mye regning, og så blir den der, der nå. Så tar vi og x-deriverer der som sagt, og når vi gjør det, så får vi at den x-deriverte av den der er minus 6x, den x-deriverte av den der er minus 3y, den x-deriverte av den der er 0, og den x-deriverte av dette er 1191, og en x-derivert av dette er 0, og x-derivert av dette er 0. Og så ser vi også at den x-deriverte av y er 0, mens den x-deriverte av den der er minus 2, og minus lambda ganger minus 2 gir til sammen da pluss 2 lambda.
Så da har vi en ligning. Og det vi kan gjøre da, det er rett og slett å flytte over det vi har gjort her. Det er da at vi har den lambdaen, flytta den over dit, og så når vi gjør det, flytta den over dit, der så får vi minus 2 lambda, og deretter så tar vi og deler på minus 2 og deler på minus 2 på begge deler, og når vi gjør det, begge sider, når vi gjør det, så får vi dette. Er du usikker akkurat på det steget derifra til dit, så ta bare og sjekk detaljene. Det er ganske greit å bare dele på minus 2 på både venstre side og høyre side. Så da har vi gjort derivasjonen av Lagrange-funksjonen i x-retning. Da er vi halvveis. Da gjør vi det etterpå i y-retning. For i begge retninger, siden vi har en funksjon med to variabler, så må vi ha da at den deriverte av Lagrange-funksjonen må være 0 både i x-retning og i y-retning. Så setter vi inn da og deriverer y-retning. Igjen så bare setter vi inn for den der. Og igjen så bare setter vi inn for bibetingelsen g der nå. Og når vi gjør det, så blir det igjen litt y-derivasjon her og litt y-derivasjon der. Y der nå og y der nå, i motsetning til x der vi hadde her og x som vi hadde der nå i sted. Så nå tar vi da og y-deriverer. Og når vi gjør det, så tar vi og y-deriverer den karen der. Den blir 0. Så y-deriverer den karen der og får minus 3x. Y-deriverer den karen der og får minus 10y. Y-deriverer den karen der og får ingenting. Y-deriverer denne karen og får pluss 1488. Og så tar vi og y-deriverer den karen der og får 1, og så står det minus lambda foran, og da blir minus lambda sånn. Så gjorde vi det ganske enkelt her og flyttet den på andre siden. Så da var den grei. Og det vi nå ser er at vi har en ligning for lambda her, og vi har en ligning for lambda her nå. Altså, vi har nå to ligninger med lambda, og da kan vi sette dem lik hverandre. La oss prøve. Så, vi har nå altså to ligninger, nemlig den der og den der, sammen med bibetingelsen, den der, som da utgjør tre uavhengige ligninger. Vi har altså tre ukjente, x, y og lambda. Dermed så er dette et ligningssystem som vi kan bestemme entydig og ha en entydig løsning på. Ha en bestemt, altså en entydig løsning. Og det gjør vi på vanlig måte ved innsettingsmetoden. Siden lambda ikke er interessant størrelse i denne oppgaven, men som sagt, i mange andre sammenhenger så er lambda i høyeste grad interessant, så kan vi da eliminere lambda. Og det gjør vi med å starte med den trivielle ligningen lambda lik lambda. Ok, og når vi gjør det, så tar vi den karen der og setter inn der. Og så tar vi den andre lambdaen, den der, og setter den der. Og når vi gjør det, så får vi altså den blå der, og så får vi den grønne der. Og da ser vi at vi kan løse med hensyn på å samle for eksempel alle y-ene på venstre siden, så den er der, og så flytter vi den over dit, og får da pluss 10 y. Og så flytter vi da den x-en der nå, over på andre siden, og får da minus 3x der, men vi har også en minus 3x fra tidligere. Så har vi tallet der, og så flytter vi også den på andre siden, og da får vi pluss 595,5. Så ser vi at vi slår sammen som y-ene der, og får 11,5y, og slår sammen så karene der, og får minus 6x, og slår sammen så tallet der, og får 2083,5. Så deler vi bare på 11,5 på venstre siden, så må vi gjøre det samme på høyre. Dere her på 11,5, da stryker vi 11,5 og 11,5, og da står vi igjen med denne ligningen for y, som en lineær sammenheng mellom y og x. Så, da er altså størrelsen lambda eliminert. Så nå er altså lambda borte, for det at vi trenger ikke lambda i vår situasjon. Men da har vi altså en ligning her, for da har vi brukt disse to her, men så har vi i tillegg denne ligningen. Så da har vi to ligninger som vi kan bruke. Og når vi setter den ene inn i den andre, så ser du at da har vi altså den ligningen der som vi tok med oss fra forrige side. Og så setter vi den inn her nå, for det vi da har, når vi setter den på andre siden, så får vi y er lik 2x. Og det er den 2x'en der.
Men så har vi også at Y-en. Ja, men Y-en er jo lik denne karen. Det er jo likt her. Og da setter vi bare den at den her er da 2x, og så Y-en setter vi inn her. Minus 52x pluss 181,17. Og da ser vi at nå kan vi da samle alle x-ene på høyre siden. Altså vi flytter 0,52 der. Den karen der. Den flytter vi over. Og da får vi 2x fra før, og da får vi 2,52x. Og vi har 181,17 på venstre siden. Dele på 2,52 og dele på 2,52. Stryk den, og står det med x alene. Og får x lik 72. Som gir y-en da, og da bruker vi den bibetingelsen der. For den ene skulle være dobbelt så stor som den andre. Som er da 2 gange 72, som er da lik 144. Med andre ord, Trude Nistad må produsere 72 kåpa av type A og 144 kåpa av type B dersom hun skal maksimere fortjenesten med bibetingelser. Og dette her er nøyaktig det samme svaret som vi fikk da i forrige deloppgave når vi bruker samme metode, når vi bruker innsettingsmetoden, men når vi hadde da en bibetingelse. Så da får vi samme svar som før. Altså, selvfølgelig, samme svar som da vi brukte innsettingsmetoden. For da løste vi samme oppgaver med samme betingelser, men to forskjellige metoder. Og du ser at begge metodene ga riktig svar. Men vi kan også nå sammenligne med det vi gjorde for to videoer siden. Nemlig når vi hadde uten bibetingelse. Og uten bibetingelse. Når vi ikke hadde en restriksjon at den ene måtte være dobbelt så stor produksjonsmessig som den andre, så fant vi da at uten så måtte vi da, så var det optimale å produsere 146 av A-kåpene. Ganske stor forskjell, som sagt. Og fra 144 så får vi nå 105 av B-kåpene. Ganske stor forskjell. Konklusjon, med og uten bibetingelser gir to helt forskjellige svar. Innsettingsmetoden blir fort uoverkommelig og litt uoversiktlig og vanskelig, og ikke alltid det går heller, dersom man for eksempel har mange variabler og har en litt mer kompleks problemstilling enn den litt forenklet versjonen som vi her har presentert i dette problemet. Men Lagrange-metode er mer robust for slike situasjoner, og derfor så vil Lagrange-metode overleve når verden blir litt mer kompleks. Hovedpoenget med disse deloppgavene er å si at begge fører frem, i hvert fall i dette enkle tilfellet, og at de gir det samme svaret, men at Lagranges metode er mer robust når vi da kommer til problemer som er litt mer kompleks, som sagt, og litt mer virkelighetsorientert. Så, prisen på KPA, og da må vi da bruke disse ligningene her nå, som var oppgitt i oppgaven, så da må vi igjen bruke det vi får oppgitt. Og da er prisen på KPA, er da, som vi ser her, da bruker vi denne her. Og da bruker vi igjen da at x lik 72 og x lik 144 i det tilfellet når vi har med bibetingelse. Det fant vi jo på forrige slide. Sett det her inn for x lik der 72 og y-en lik 144. Sett det inn i kalkus og får 1128 kroner. Trude Nistad må setter prisen på KPA til 1128 kroner for å maksimere fortjenesten sin. Og igjen da, hvis du har uten bibetingelse, bare som en digresjon, bibetingelse, det er ikke en del av oppgaven, men bare nevne det for at vi skal få den oversiktsbildet, så ser vi at da var prisen 867 som var den mest optimale prisen. Du ser det er en ganske stor forskjell. Så, prisen på KPB, da bruker vi denne, altså vi bruker den og setter inn der. Igjen så bruker vi at x er lik 72 og x er lik 44, og her ser du hvordan vi er nødt til å bruke resultatet fra deloppgaven foran når vi kommer da hit nå. Og derfor så bruker vi da dette, setter inn for x er lik 72 og y er lik 144, og da får vi 636 kroner. Altså, Trude Nistad må sette prisen på KPB til 636 kroner for å maksimere fortjenesten sin.
Så kan vi sammenligne med uten bibetingelser. Og hvis vi gjør det, så ser vi at da er prisen 683, og her var det ikke så stor forskjell. Men det var litt tilfeldigheter da, at forskjellen ikke ble så veldig stor akkurat i dette tilfellet. Så, maksimal fortjeneste når vi nå har med bibetingelser, det er. Da setter vi inn i funksjonen da, som var oppgitt i oppgaven til det her, for nå har vi jo både x-en og y-en, som er den x-en og y-en som gir optimal, altså i dette tilfellet maksimal fortjeneste, under de bibetingelsene vi har. Da setter vi det bare inn dit nå, og så setter vi inn da, for x-en lik 72 og y-en lik 144. Så setter vi da inn der for x, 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 ja, og det var det. Og y-en der, og y-en der, og y-en der. Og når vi gjør det, så får vi disse tallene, det er kalkulatorarbeid, og så får vi da 98 688 kroner. La oss nå plotte fortjenesten P av x. Og når vi gjør det, plotte fortjenesten P av x, så ser vi at da bruker vi igjen da, for n-te gang det som var oppgitt i oppgaven, og da får vi dette. Men nå kommer greia. Nå er vi nødt å holde oss til innenfor stien, det betyr at vi er nødt å holde oss til den gule linja der nå. Så det betyr at vi kan ikke være på fortjenestefjellet, skal jeg til å si, akkurat der vi vil. Vi må maksimere, men samtidig holde oss innenfor denne gule streken. Og når vi gjør det, så ser du at da er det dette punktet som er det optimale. Og hvis vi projiserer ned det her, så tilsvarer det som sagt en x som blir der nå, som er da 72, og y-en her nå, som er da 144. Og det er til motsetning når vi ikke hadde noen begrensning, for da kunne vi gå på fjellet der vi ville. Og da husker vi at det var der vi ikke, som er det optimale. Og da har vi en litt større fortjeneste, ser vi der nå. For det her er vi litt lenger ned. Så la oss prøve å se hva vi fikk her nå tidligere. Og plotte den fortjenesten der når vi har uten bibetingelser. Og da trenger vi ikke gå langs tiden, og da kan vi velge å gå akkurat der vi vil, og da blir dette det maksimale. Da får vi 115.000 i fortjeneste, i stedet for 98.000 i fortjeneste som vi hadde i sted. Da håper jeg at dere har fått et god innblikk i hva vi bruker Lagrange-multiplikatorer til. Optimalisering under bibetingelser.